Kristus er oppstanden. Ja, han er sannelig oppstanden. Påskedag, dagen da det lysner for vår verden. Dagen da det over hele jorda, også i pandemiens tid, lyder en hilsen. Hilsen om at Jesus har stått opp. Derfor er det håp. Derfor er det trøst. Derfor er det liv. Og derfor kan vi med glede si nåde være med dere og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Amen. Det står skrevet i evangeliet etter Matteus. Da sabbaten var over og det begynte å lysne den første dagen i uken, kom Maria Magdalena og den andre Maria for å se til graven. Med ett ble det et kraftig jordskjelv, for en Herrens engel steg ned fra himmelen, gikk fram og rullet steinen til side og satte seg på den. Han var som et lyn å se til, og drakten var hvit som snø. Vaktene skalv av redsel da de så ham, og de ble liggende som døde. Men engelen tok til orde og sa til kvinnene, «Frykt ikke! Jeg vet at dere leter etter Jesus, den korsfestede. Han er ikke her. Han er stått opp slik som han sa. Kom og se stedet hvor han lå. Skynd dere av sted og si til disiplene hans, han er stått opp fra de døde, og han går i forveien for dere til Galilea. Der skal dere få se ham. Nå har jeg sagt dere det.» Da skyndte de seg bort fra graven, redde, men jublende glade. Og de løp for å fortelle det til disiplene. Og se, Jesus kom mot dem og sa, «Vær hilset!» De gikk fram og omfavnet føttene hans og tilba ham. Jesus sa til dem, «Frykt ikke! Gå og si til mine brødre at de skal dra til Galilea. Der skal de se meg.» Slik lyder Herrens ord. Da sabbaten var over, slik starter påskedagens evangelium. I disse morgentimene var den gamle tid over. Alt er forandret, selv om det ikke føles som om alt er annerledes. Men det er en morgen. En morgen for en ny tid, hvor det lysner av dag, og det er på den første dag i uken. Påskedag er begynnelsen på den nye tid i verden. Og da kommer altså Maria Magdalena og den andre Maria til graven. Det var deres gode venn, Jesus, som var død. De hadde vært glad i ham. De hadde opplevd at han var glad i dem. Og de kom når han var død og begravet for å se til graven. Som alle som har mistet noen, så går de til et minnested. Men påskedag, den første dag i uken, ble minnestedet til et møtested. Det kom et kraftig jordskjelv. En Herrens engel steg ned. Og det var engelen, himmelen, som veltet stenen foran graven. Det var ikke jordskjelvet. Hvorfor ble stenen rullet til side? Ikke for at Jesus skulle komme ut. Stenen ble rullet til side for at vi skulle se inn.
Og vaktene, de som hadde blitt plassert der, for å se at ingen skulle gjøre noe med Jesu kropp, de lå rammet av livet. De som voktet døden ble rammet av livet. De skalv av redsel. Påskedag ligger vår verdens styrke nede. Men da kommer han, Jesus, ut av graven. Da kommer himmelen til orde mot verdens mektige, mot verdens ondskap. Engelen sier til kvinnene, frykt ikke. Det har lydd mange ganger i englers munn. Det lyder også nå ved Jesu grav. Frykt ikke. Er ikke forgjeves med ord mot angst? Kanskje hvis det bare er gode ønsker eller byrdeord. Men det er ikke dette ved Jesu grav. Det er bydeord. Bydeord fra skaperen. Ord som skaper det den nevner. Frykt ikke. Dere søker han som var død og begravet. Men påskedagen fant de mer enn det de søkte. For de søkte etter den døde, de søkte etter liket. Men så fant de livet. Den korsfestede er ikke her, sier engelen. Han lever. Ja, faktisk så er Jesu grav den eneste sted hvor Jesus ikke er. Ellers lyder det over alle graver, både de på kirkegården og de som vi opplever er hjertene våre. Han er her. Han er her hos de som sørger. Han er her hos de som er nedbrutte. For han lever. Og der møter de han. Ved graven, der møter vi han. Ved alle våre graver. Jesus var død, men han lever. Og han går i forveien for sine venner. Han legger løpet. Vi skal følge etter. Vi kopierer ikke han, for det kan vi ikke klare. Men vi følger etter han, og han tar oss med inn i den nye tiden, påskedag, evighetstiden. Turen går fra minnestedet til møtestedet. Møtestedet er her i dag, i våre liv, for Jesus lever. Og da kan vi ha tro. Da kan vi ha tro i en verden som er tung og trist. Og da kan vi ha håp. Håp om en framtid. En framtid som ingenting kan ta fra oss. Påskedagen begynner evigheten. Påskedagen begynner den tid som vi ser fram imot.
der i Guds rike, hvor døden også for oss har mistet sin makt, fordi Jesus sto opp fra de døde. Der, der påskedag, ved Jesu grav, fødes livet. Livet som ikke engang døden kan få tak på. For det var ikke mulig for døden å holde Jesus fast. Og det gir oss framtid. Det gir oss håp. En riktig god og velsignet påskehøytid til dere alle. I anledning påsken vil jeg som menighetsrådsleder også gjerne komme med en liten hilsen. Jeg håper det har vært en meningsfull og rik påske, midt i sånne tider som vi opplever nå. Guds fred midt i kaoset. Ikke den fred som verden gir, står det. Kanskje vi skjønner litt mer av hva det betyr etter dette året. Og siden menighet har bestandig vært en aktiv forsamling. Mange av oss bruker huset til mye gjennom hele uka. Og mange av oss pleier å samles om Guds ord og til kirkekaffe på søndagene. I et helt år har dette vært vanskelig. Vi blir nesten litt redde bare av å tenke på det. Men det har vært vist stor oppfinnsomhet for å gjennomføre mye av arbeidet vårt, blant alle generasjoner. Så en stakkars menighetsrådsleder kan bli helt rørt. Menigheten har ikke på noen måte gått i dvale. Vi merker det på så mye. I tillegg til det som har foregått her i huset, så møter vi store smil når vi møtes tilfeldigvis ute.
og brev og telefoner og e-poster til oss ansatte. Det veldig oppmuntrende. Givertjenesten og enkeltgaver fungerer nesten bedre enn før. Og vi på vår side prøver å holde kontakten med dere så langt som det mulig. Vi prøver å være oppfinnsomme. Det så mange muligheter nå i vår digitale verden. Og direkte. Så får vi bare si at vi gleder oss til vi kan møtes på vanlig måte igjen. Vi holder på med en av de siste oppoverbakkene, sa statsministeren forleden. Og det tungt. For når vi kommer på slutten av en tur, da vi allerede veldig slitne. Men da kan vi se fjelltoppen. Kanskje vi skal bruke de siste bakkene oppover til å takke for alt det gode som vi her i vårt land tross alt har muligheten til å oppleve. La oss be. Herre, vår Gud og far, vi takker deg for våren og det nye livet som våkner. Vi takker for påske og Jesu oppstandelse som gir håp og fellesskap i vår verden, som fremdeles fryser i vold og død. Vi ber for alle som lever i stor frykt og fare, i krig og konflikt. For alle som blir plaget og truet, for alle som ikke tør tale rett ut om ondskap, men tier i frykt. For alle som ikke får noen hjelp i sin sykdom og smerte. Vi ber for alle som arbeider for andres fred og frihet, og for alle som sprer håp og tro i Jesu navn. Spesielt vil vi i dag be for vårt eget misjonsprosjekt på Filippinene. Styr og led kirken og misjonsalliansen, så deres tjeneste blir til frelse for folk og til din ære. Det ber vi om i Jesu navn. Oppstandende frelser, vi takker for vår by, for våre fedre som bygget den og ga den videre til oss. Vi ber for våre folkevalgte ledere, at de forvalter vår felles arv med troskap og visdom. Vi ber om velsignelse over kirke, over kongehus, storting og regjering. Vi ber for våre domstoler, vårt forsvar og politi. For våre hjem, arbeidsplasser, skoler og andre sosiale institusjoner. Gjør alt til medmenneskelige fellesskap der rett, sannhet og barmhjertighet læres og praktiseres. Det ber vi om i Jesu navn. Herre Jesus Kristus, vi ber for vår menighet. Lær oss å dele både smerten over alt ondt som truer oss, og gleden over alt godt som du skaper her i vårt eget lokalmiljø. Vis oss frykten som begrenser vårt fellesskap og våre bønner. Hjelp oss å se hva som skaper håp og fred. Ta fra oss falsk tro på egen storhet. Lær oss å vokse i enhet med alle som ber for verdens framtid. Du som kjenner all vår lengsel og vår frykt, i håp og tillit til din miskunn legger vi alt i dine hender, i Jesu Kristi navn. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.